Da lyser lampa. Vi fortsetter med brøkregning og på side 31, og jeg vil nå ta en femtedel delt på 4/15. Da skal vi bruke det vi gjorde forrige gang, forrige time. Og det jeg sier er bare det enkle at jeg ikke så glad i de to prikkene der, for det betyr, det er bare en stor brøkstrekk. Det er disse to prikkene der betyr. Og da er det 1/5 som er oppå, og så er det 4/15 som er nede. Det jeg nå gjør, jeg lover å gange med noe oppe hvis jeg ganger med det samme nede. Right? Det er alltid lov ved brøk at hvis du ganger med det samme oppe og nede. Og det jeg har lyst til å gange med her er bare 15/4 av grunner som vi regner med at dere ser. Og når jeg ganger med dette nede, da må jeg gange med det samme oppe. 15/4. Jeg har nok lyst til å rekke opp hånden og fortelle meg hvorfor jeg valgte akkurat å gange med det gule her, 15/4. Da kan jeg fjerne det som er under brøkstreken, fordi at den 15 der går mot den 15 der, og den 4-en der går mot den 4-en der. Og hva er det vi gjenstår med her, står igjen med her da? 0 eller 1? 1, ja. 1. For å dele på 0, det blir bare tull. Så det som står her, om vi vil, hvis vi tar det ekstra mellomsteget, da. Det kan vi gjøre noe første gangen, men så dropper vi det etter hvert. Og så blir det her 1/15 gange 15/4. Sånn. Og vi trenger egentlig ikke en eneren her, da, men vi bare gjør det de 3-4 første gangene til vi får det i blodet, og så blir vi litt. Ja. Ja, det er et godt spørsmål. Må du gange med 15/4? Eller kan vi ikke gange med 4 oppe og 15 nede da? Ja, det er sant. Det er alltid sånn at det er bare den nede som kan strykes mot den oppe. Det er bare det. Det er helt rett. Og hvorfor er det sånn? La oss se hvorfor det er sånn. Jo, fordi at hvis vi har 15 delt på 15, hva er det lik? Det er en ener. Så det vi kan si er at 15 strykes mot 15, og da står vi igjen bare med en ener. Så med stryking så mener jeg at ok, den kansellerer mot hverandre, og da står vi igjen med en ener. Og det er alltid sånn at du kan bare stryke det som er, for det er alltid sånn noe delt på noe er lik 1. Og det er alltid sånn da at det er noe som er oppe som kan strykes mot noe nede. Så det er alltid noe oppe mot nede. Altså, du må være én etasje forskjell mellom det du kan stryke. Og det ser vi her at den er i den etasjen, og den er i etasjen under. Right? Så det er fireren er nede, og den er oppe. Så det er én etasje forskjell på den fireren der, og den fireren der, derfor kan den strykes. Bra spørsmål. Ok? Og nå bare dropper vi den eneren da, for den betyr ingenting, ikke sant? Så da bare skriver vi litt mer. 1/5 gange 15/4. Right? Hva gjør vi nå? Hva gjør vi nå? Er vi ferdige, eller? Ja, fellesnevner. Fellesnevner er bare aktuelt når vi har pluss mellom. For eksempel, A delt på B pluss C delt på B, det er like stor fellesnevner B, A pluss C. Så fellesnevner har bare noe med når det er pluss mellom. Det er et bra spørsmål. For det at noen av operasjonene er aktuelle når vi har pluss, og det er ikke aktuelt når vi har ganging. Så det er et bra spørsmål at fellesnevner har bare noe når vi legger sammen eller trekker fra ledd. Så da er spørsmålet, er vi ferdige nå? Da skal vi bare sette to strek her. Og to strek her, og så er vi ferdig. For korten, ja, det kan vi. Ja, hva kan vi forkorte med da? Der er det 5 og 4 og 15. Hva som kan forkortes da?
5 og 15? Ja, fordi at 15 hva for noe? 3 ganger 5. Så det betyr at den, i stedet for den 15 karen her, så tar vi bare 3 ganger 5. Og nå ser vi det en femmer som en etasje forskjell. Den nede, og den oppe. En etasje forskjell. Og vi kan kun stryke tall eller ledd som i en etasje forskjell. Kan ikke stryke i samme etasje. Nå er det ganging. Det ingenting som heter. Det ikke sånn at 5 ganger 5, det jo like 25, ikke sant? Det ikke sånn at vi stryker den mot den, og så står jeg med en. Det går ikke. Men det som går an, å 5 delt på 5. Det en. For dette en etasjeforskjell. Så kan jeg så overleve her da. 3-eren og 4-eren er eneste, det som overlever. Så det kompliserte dyret her, det ligger 3/4, som det samme som 0,75. Ferdig. Da skal jeg gå over til side 33. Kan alle slå på side 33. Og der skal jeg bruke metaforen min igjen om at vi skal være astronauter og fære ut på verdensrommet og ta en oversikt, en virkelig god oversikt over funksjoner som aktuelle for oss. Og det skal vi skrive inn her. Og jeg vil anbefale dere, hvis dere vil, å bare skrive det rett inn i kompendiet, og da kan dere gjerne gjøre det her, for her har dere litt plass, midt på side 33. Midt på side 33 i kompendiet, der har dere plass. Og der skal vi skrive en oversikt over ikke bare lineære funksjoner, men veldig mange funksjoner som vi størte borti i det kurset her. Og grunnen til det er det at når vi går på et veldig sånn mikroskopisk nivå, og jeg skal vise dere steg for steg, og vi veldig sånn detaljert, så tror jeg at mange liksom forstår fra ett steg til et annet. Men når vi får liksom mange forskjellige oppgaver som skal kombinere dette her, og får hentet inn teori fra mange forskjellige kapittel, så er det lett å miste oversikten. Og detaljene er liksom det første dere glemmer, men kanskje det store verdensbildet er det dere husker på om 2 år, 3 år, kanskje 10 år. Særlig hvis dere har vært backstage og forstått dette her, så husker dere det. Og nå skal vi ta en tur ut i verdensrommet og se ned på alle de funksjonene, i hvert fall veldig mange av de funksjonene som vi skal lære i det kurset her, og vi skal skrive ned på en side. Og vi skal få prøve å tvinge det inn på side 33. Her inne. Og der bare lineære funksjoner, som rette linjer, som ser sånn ut, det bare en av de mange funksjonene jeg skal skrive opp for dere. Så selv om overskriften en, 7 førstegradsligninger, så skal jeg vise dere at det noe som bare en av fryktelig mange alternativ. Så la oss starte. Og nå, som sagt, kan dere kan vente med å skrive det inn til jeg skriver ned alle funksjonene dere vil, slik at dere bare følger med de første 5 minutter, og så skriver vi det inn sammen her. Kan vi bare gjøre det på den måten, slik at vi ser hvor mange funksjoner det blir. Da vi kaller det f av x. Så, jeg vil skrive en god overskrift først, og det oversikt. Oversikt, funksjoner. Sånn. Tar jeg det her.
1. F av x lik. X i andre pluss 2ab. Pluss 2. Åtte x pluss plus b i andre 2 bx for eksempel sånn. Det en funksjon. Og så vil skrive pluss minus der, for det kan være et, dette kan være både pluss og det kan være minus. Så vil jeg ha en funksjon her, g av x. Det kan være x i andre minus 13 i andre. Så vil jeg ha en funksjon h av x. Det er noe som heter e opphøyd i 5x minus 3. 4. I av x er lik x i femte pluss 2 x i fjerde pluss 7 x i andre minus 19 x pluss 3. 5. Abcde efg hij av x lik 3 delt på x 6 skal vi se, jeg tror jeg vil skrive det her, for jeg trenger litt plass her. 5 j av x lik 3 delt på x, og så tar vi 6-eren der. Hva har vi manglet da? Den, sånn, sånn. Ja. Og det sier at g, h, i, j, k av x er lik 9 ganger ln til x ganger 3. 7. Nå får vi ikke plass til meg snart, tror jeg. Nå går det tomt her. Tror ikke vi trenger en 7 her. Nei, det er greit, ja. Ja, vi glemte kanskje det viktigste, da. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L av X lik 3x pluss 2. Da har jeg skrevet ned 7 funksjoner. Hvor mange har hørt om funksjoner som ser sånn ut? Opp med han. Bra, det de fleste. Hva kaller sånne funksjoner? Lineær, ja. En lineær funksjon. Hvordan er en lineær funksjon? Hvordan ser den ut i det virkelige liv? Rett linje, ja. Så hvis de, bare for å være kul, hvis du trykker der, eller hvis de bare googler linear equation, jeg tar det på engelsk, for da får du mye mer hits, og så tar jeg bare på images. Ja. Her ser dere et eksempel på lineære ligninger. Den ser sånn ut. Den lineære linjen her, vil den gå oppover eller nedover? Denne linjen her. Opp eller ned? Opp, ja. Hvorfor vil den gå opp? Stigningstall, ja. Ja, noen sier pluss 2, noen sier andre ting. Hvorfor er det oppover?
3x positiv. Koeffisienten foran den positiv, og det skal vi komme tilbake til senere. Men dette her rett linje, og den ser sånn ut. Så den grei. Hvor mange har hørt om en sånn funksjon, ln, opp med han? Ja, det en del som har hørt om denne, og det en logaritmisk funksjon. Logaritmisk funksjon. Og den litt vanskeligere å visualisere. Nå skal vi se om vi greier å få til det. Litt usikker på. Ja, den kan se for eksempel sånn ut som det her. Dette et eksempel på det, denne her. Og da tror jeg ln x. Det ln når du har en foran der, og så uten den treeren der. Eller hvis vi skal gjøre det litt, kanskje vi virkelig skal tegne den her. Da skal vi faktisk gjøre følgende. Skal jeg vise deg hvordan den der Den ser sånn ut. Da skriver vi inn f av x lik 3 ganger, hva var det, ln, nei 9 var det, 9 ganger ln til 3 ganger x. Det samme som x ganger 3. Sju ganger 3 det samme som 3 ganger 7. X ganger 3 det samme som 3 ganger x. Sånn ser visst den ut, ja. Så den ser litt rar ut. Men sånn ser den ut. Ok, så den logaritmisk. Og dette her, hva dette her for noe? Hvilken type funksjon dette? En invers funksjon eller en brøkk funksjon. Det en invers funksjon fordi at den står nere. Invers funksjon. Ok, hvordan ser den ut da? Skal vi prøve? Da skriver jeg f av x lik 3 delt på x, hva det? Den ser sånn ut, ja. Ok. Hvis vi setter inn her x lik 0, hva får vi da? Kan vi sette inn x lik 0? Nei, det går ikke. Men hvis vi setter x lik fryktelig liten da, 0,00001, får vi et stort eller lite tall da? Hvis vi setter x'en lik veldig, veldig lite, 0,0001, da får vi et veldig stort tall, ja. Skal vi se om det stemmer da? Hvis vi prøver, alle tar opp kalkvisten. Så regner vi ut den der. Når vi har, la oss sette x lik en halv. Sett inn den der, 3 delt på en halv, og så hva får du da? Du får 6, ja. Greit. Så det betyr at hvis vi går x'en lik 6, da har vi her. X'en lik 6, da har vi her, og så går vi dit. Ja, da har vi litt under 10, ser du. Hør du det? Og da blir det ca. 6. Greit. Så 0,1 da. Hvis x'en 0,1, prøv på det. Tre delt på 0,1. Hva får dere da? I greier å ta det i hodet. Er dere som greier å ta det i hodet? Tre delt på 0,1. 30. I greier å ta det i hodet. Det vil dere greie etter hvert. Så her har vi 0,5. 0,4, 0,3, 0,2, 0,1. Da kommer vi hit. Og der. Hva høyden der? 30. Grafen stemmer gitt. Ok. Hvis vi prøver x lik minus 0,1, hva får vi da? Ikke bruk kalkis. Det er ikke lov. Da får du minus 30, ja. Jeg så godt i brukten, skjønner du. Ok,
Og da vi her, sant? Da det minus 0,1 der, og da det minus 30. Altså, den ser ut å stemme. Oi. Det nok opp med hånda, alle som har hørt om den funksjonen der. Hva den kalles da? Polynom, ja. Poly, hva det betyr? Flere, ja. Mangekant, altså en trekant, firkant, polykant, altså mangekant. Ok, så dette polynom. Skal vi prøve da, hvordan den der ser ut? Ok, f av x er lik x i femte pluss 2 ganger x opphøyd i fjerde pluss 7 opphøyd i 7 ganger x opphøyd i andre minus 19 ganger x pluss 3. Er det rett skrevet inn? 5x i andre, 2x i fjerde, 7x i andre, minus 19 pluss 3. Ja, det var ikke så godt eksempel dette, for det ser ut som det var... Ja, det var ikke så godt eksempel. Dette der, faktisk. Men ok. Sånn ser den ut. Så den vil gå litt opp og ned, vil gå flere ganger opp og ned, bare at de bølgene som er litt mellom her, de er så små at vi ser dem ikke. For det var ikke et godt eksempel for meg, for det var bare at de kom på noe ord litt på trak her. Men dette her er et polynom. Hvilken grad er det polynomet her? Det er femte, ja. Hva er det som bestemmer hvilken grad et polynom er? Største x-en, ja. Altså største eksponenten. Den største eksponenten. Og den største eksponenten er ikke 2, ikke 4, men det er 5. Så dette er eksponenten. For det husker vi fra tidligere at vi har liksom x i femte. Det er altså grunntall. Opphøyd i eksponent, ikke sant? Så det er grunntall opp i eksponent, og det er den som er eksponenten. Det er femmeren som er eksponenten. Og det er det som bestemmer om det er et femtegradspolynom, eller om det er, hva tar jeg da? Andregradspolynom, ja. Ja, men søren, hva jeg tar da? Førstegradspolynom, ja. Er noen som husker hva overskriften i det kapitlet her var? Ja, men det står ikke noe ener her. Ja, men det er sånn usynlig ener, står det egentlig. Det er faktisk det. Derfor er det førstegradspolynom. Eller førstegradsligning. Så vi ser at rette linjer er bare spesialtilfelle av et hel haug, en kjempestor familie av ligninger. Av polynom. Og det her da? Hvilken grad er dette her? Andre grads polynom, ja. Ja, men det er jo x i første. Da. Hvorfor er ikke ta et førstegradsligning siden det er x i første? Yes, for den største eksponenten som er bestemmende, den makseksponenten, det er det som bestemmer om det er det ene eller det andre. Det er helt rett. Ok. Så vi kommer dit, så er vi på nummer 3. Er noen som sett opp med hånden? Alle som har sett en funksjon av den typen der? Ja, det er noen. Hva kalles det tallet der? E? Ja. Det er E. E er lik... Eulers tal. Er noen som vet hva E er? Ja, noe sånt. Det her, er noen som vet hva det heter?
Hvordan går en eksponensialfunksjon da? Den går exp, kalles den ofte, parentes. Og så det 5 ganger x minus 3. Sånn går den. Dette en eksponensialfunksjon. Hva skal vi kalle den der? Andregradsligning, eller andregradspolynom, og den der? Andregradsligning. Kvadratrøtteren, ja. Hva para? Ja, det jeg kommer ikke på det selv faktisk. Dette par, ja, det ikke, det der andre gradsligning da, men det også noe som vi ikke har nevnt her som heter parabol. Parabolske grafer, det skal vi se litt på senere. Men det, jeg tok ikke med det her, for det litt sånn spesialtilfelle. Også noe som heter hyper... Etter den her, som ikke husker på, som vi burde huske på, men det skal vi ta litt senere. Men det her liksom holder nå i første omgang. Og neste med poenget her. Dette andregradsligninger, forskjellige andregradsligninger, og la oss se på den der, for eksempel. Hvordan ser den toeren ut? Så hvis vi ser på den toeren, så ser den ut som, hva det var, x i andre minus 13 i andre. Er det ikke det? Der. Sånn ser den ut. Og den kalles en parabel, det har du rett i, det kalles også en parabel, andre gradsligning. Så står det faktisk her hva det kalles. Ok, bare sånn cirka. Hvis dette en funksjon som beskriver kostnadsfunksjonen, eller resultatet til en bedrift, når det jeg vil ha et tall, og der x for eksempel antall enheter du produserer? Hvor mange... Mange enheter må bedriften produsere for å gå i null. Jeg vil ha et tall. Hvor mange enheter, dersom det her var det totale resultatet for en bedrift, la oss si at det var det bare helt hypotetisk, G av X er resultatet til Glamox i første kvartal i år. Hvitvendet, la oss si det. Hva vil da, når det Glamox, hvor mange lamper må Glamox produsere for å gå i null det kvartalet? Jeg vil ha et tall. 13, ja. Hvordan ser du det? Fordi at det skjæringen med x-aksen. Og det nullpunkter, det. Det nullpunkter. Ja, men det var noe det vi holdt på å lære mye om i går og i dag. Nullpunkt. Og her ser vi hva grafen tar som nullpunktene. Kunne vi nesten sette ved styrmetoden? Hva gjør det til 13 akkurat? Hvordan ser du at det 13? Eller er det ikke så enkelt å se? Ja, hvis vi setter den her lik 0, da ser du at det 13. For det 13 i andre der og 13 i andre der, så tar du kvadratrota på begge sider. Ja, men hvis du tar kvadratrot, så får du noe pluss minus da. Da får du pluss 13 og minus 13. For hvis du tar minus 13, så tar du minus 13 i andre. Det blir jo positivt. Så det to nullpunkter. Ser du det? For hvis du tar minus 13 her, så har du minus 13 i andre. Minus 13 i andre, ikke sant? Og minus gir pluss. Så det her blir jo 13 i andre minus 13 i andre, og hva 13 i andre minus 13 i andre? Det null. Så også minus 13 gir null. Det helt rett. Og bare som en liten digresjon, hvis vi ser her nå, en andre gradsligning,
Hvis vi ser her. Første kvadratsetning, hvis vi erstatter a-en med x da. Hvis vi erstatter a-en med x, og b-en er bare en parameter, altså et tall. Eller hvis vi ser på en her. Hvis a-en er x, og så b-en er bare et tall, for eksempel 13. Hvilken setning er det her minner dere om? Konjugatsetninga. Og det her? Første eller andre, avhengig om det er pluss eller minus her. Det er rett. Så det er som avgjør de familiære forholdene. Det er den her. Eksponenten avgjør de familiære forhold. Så når vi snakker om at vi skal summere brødre og søstre og sånne ting, jo, hva er det som bestemmer det? Det der. Vi kan bare legge sammen brødre og søstre som er i samme familie, og det betyr samme eksponent. Nå, dette er litt det jeg mener med å ta romskipet ut i verdensrommet og få litt oversikt. Så når jeg sier førstegradsligninga på side 33, så er det bare en liten del av alle de familiene vi kan snakke om. Det er bare den karen her. Og vi ser at det er mye mer kompliserte grafer der ute i verden enn bare rett linje hit og dit. Men rette linjer er ekstremt mye brukt, både i logistikk og ikke minst økonomi. Vi skal bruke det fryktelig mye fremover. Og det jeg vil at dere skal gjøre hjemme, det er å se på det å løse førstegradsligninga med en ukjent og med to ukjente, og løse dette her, se på side 33, 4 og 5 selv, slik at vi i morgen så skal vi begynne å gjøre virkelig et konkret eksempel. Så skal vi gjøre, se på generalbudsjettligninga fra makroøkonomi, og hvis du da trykker på makroøkonomi, så kommer du til faget. Der nå. Og du kan også, hvis du trykker, så ser du ISLM-modellen, hva som menes med det. Jo, da kan du se det, lese om det på Wikipedia, og se grafen til høyre. Det er ikke bare et eksempel. Se grafen til høyre. Det er Wikipedia som sier noe om ISLM-modellen. Og hva det er for noe, det kan dere lese. Men grafen til høyre der, av de 7 grafene her nå, hvilken graf er disse der, av de 7? Det er den 7. Ja. Så vi vet ikke hvordan vi skal modellere disse grafene der, allerede nå. Hvis vi ser på for eksempel denne grønne, hva kan du si om den koeffisienten, den grønne? Vil den grønne der nå være positiv eller negativ? Negativ, ja. Men hvis vi ser på den der da, LM-kurva, som er oransje eller hva den er, den oransje kurva, vil den være positiv eller negativ, den koeffisienten, altså det tallet som står foran variabelen x, vil den være positiv eller negativ? Positiv. Fordi at den er på vei oppover. Så den godbiten her skal vi spare til i morgen, men det vi gjør nå, da tar vi oss en liten pause, og så regner vi sammen i timen etterpå, på vanlig måte. Da tar vi en pause.